Hei, jeg heter Magnus Nord og har vært lærer på Høgskolen I Østfold I 25 år med dysleksi. Fremdeles føler jeg skam og synes det flaut å skrive feil I arbeidssammenheng fordi jeg jobber på en lærerhøgskole. I denne videoen skal jeg vise deg noe av triksene mine for å komme igjennom hverdagen for å få minst mulig skrivefeil I det jeg publiserer ut til mine studenter. Den første strategien jeg har på korte ord, sånn som du ser I overskriften her, det å kopiere teksten, og så går jeg inn I Google Nettleser I søkeruta, som enten her eller på toppen, og så limer jeg inn teksten, og så trykker jeg Enter. Og det du vil se øverst på siden her nå, det at de ordene som fete og I kursiv, de mener den skrives på en annen måte. Så hvis jeg trykker her på dette valget, så kommer den riktige stavemåten opp I søkefeltet, og da tar jeg rett og slett med meg og kopierer med Ctrl-C, så går jeg tilbake I nettleseren min, og så tar jeg Ctrl-V, og så limer jeg inn det riktige skrevede ordet. Dette kan jeg også gjøre, tenkte jeg først, med lengre setninger, men dessverre ikke. For når jeg skriver inn lange setninger, så blir det for langt at Google skjønner hva vi ute etter. Da strategien min til å gå over til Word. Og så limer jeg inn teksten I Word som jeg har produsert I nettleseren. Kan gå til at jeg starter med å skrive det rett I Word også. Og her kommer jo da dysleksi-ordlista til sin rett. Her kan jeg for eksempel gå inn og høyreklikke på de orda. Og det blir enklere for meg å se når jeg ser ordforslaget her I stavekontrollen I Word på å rette opp. De stavefeilene jeg har. Blå streker jo grammatikalske feilskrevne setninger, så kan jeg også høyreklikke på og velge det skal selvfølgelig være én nettleser I stedet for ett nettleser. Det siste grepet jeg ofte gjør på tekster, det at jeg går på skillekortet se gjennom, og så trykker jeg på les høyt. Når jeg trykker på les høyt, stadig mer av elvenes tekstproduksjon skjer I en nettleser. Derfor det vi. Da begynner det å lese opp teksten for meg. Og det jeg hørte nå, det at stadig mer av elvenes. Her har jeg skrevet et ord som allerede finnes I ordlista, og da den auditive støtten med på å hjelpe meg å finne feilene mine. Fordi at jeg så ikke den feilen I den skrevne teksten, men når jeg hørte den lest opp auditivt, ja da så jeg at dette var riktig. Da stavekontrollen I Word fornøyd, så da merker jeg hele teksten igjen. Jeg tar Ctrl-C, går tilbake I nettleser, der jeg holder på å produsere en tekst, sletter alt den gamle teksten, og tar Ctrl-V og limer inn den gamle teksten, og trykker lagre, og stoler nå på at denne teksten ikke nødvendigvis perfekt, men I hvert fall mye bedre. Nå jeg også heldig at jeg har gode kollegaer på Høgskolen I Østfold som vet om min handicap, og det var en bøyg for meg til å begynne med å spørre de om hjelp til å gå gjennom teksten min når jeg hadde produsert den, men etter hvert så har den flauheten gått litt ned, den ikke helt borte, men nå føler jeg at jeg har støtte I folk rundt meg som kan hjelpe meg med å skrive riktig, I hvert fall på et nivå slik at jeg kan fungere som lærer. Og så har vi selvfølgelig ordlister som sjekker skrift også I nettleserne, men det skal vi se på egne filmer under, spesifikt knyttet til forskjellige nettlesere.